Hallo alle sammen, velkommen til Check It Classic del 5. Ja. Siden sist gang så har vi egentlig bare fått lyst opp litt rundt her og satt ut noen ekstra kister og litt sånn. Ikke så mye egentlig. Og jeg vet ikke hva som er oppover her nå. Ikke tull engang, jeg ser bare helt sånn Edderkopper. Driver døra med tullene med meg helt til det. Ja, kom igjen da, sånn ja. Jeg har fått en vei opp. Døra mi spøker. Døra mi spøker. Jeg fant jord. Jeg er oppe. Dørt. Fant du dørt? Ja. Kanskje vi skal stripmine litt? Stripmine. Jeg er oppe. To find some diamonds. Sånn. Hva var det vi skulle skaffe, sa du? Mat og tre. Ja. Ja, mat i sikte. Jeg burde kanskje ikke løpe, jeg, siden jeg ikke har mat. Vi skulle jo fått finne noen, noen sauer også. Begynt å strip mine, men det er litt sånn... Bare place en torch her, da. Så dere kan se noe... Andreas, er det ikke liksom alltid lov å sette på da når vi begynner? Nei. Det er sånn midt på natta. Det har aldri vært lov i min verden i hvert fall. Jeg har masse mat. Et liten ulv! Ja, jeg har ikke en drittmat. Jeg finner masse griser, jeg. I can't say shit. Det blir bacon til middag. Oho. Godt. Oho. Creeper. Tre creeper. I found some more redstone. Spring da. Rødstein. Kan vi ikke finne diamonds? Vi trenger 9 diamonds. Yes, gris! Diamonds hadde liksom vært det beste nå. Jeg er så syk til, altså. For vi need sånne der rar ting. Men jeg ikke husker hva heter det. Åh, nå drøper jeg lov og tungsten. Bra. To stykker i hvert fall. To til! Hva? Enda en! Vi er liksom rike på tungsten. Enda en! Hæ? Det var 6 tungsten på ett sted! Er det mulig, egentlig? Ja, tydeligvis. Jesus! Var det ikke liksom det vi hadde fra før, her? Jo, noe sånt nå. Jeg hater det der AV-greiene, det plager meg, altså. Det er 12 diamonds, hør du meg det? Det jeg fant der bare. Kunne jeg ikke heller finne 12 diamonds her? Det hadde egentlig vært like usatt. Det er liksom overflod med griser her. Ikke hos meg, jeg har et halvt i hjertet og gravet meg ned. Åja, jeg har liksom fått 14 sånn der bacon. Hva er det oppi der her? Det var køl. Død da. Ja, for gud, jeg kan ta det. Let's go. Nå måtte jeg spise opp alt maten jeg hadde. Det der burde du se på videoen etterpå, at jeg fant 6 tungsten. Det er sick. Sykt. Jeg setter fakeren der inne, så jeg ser noe. Der. Oi. Skal jeg ta den creeperen her? Se om jeg er sykt dårlig til å ta den. Ja, jeg tok den. Hittil i den tekketserien her har jeg bare hatt uflaks med creepere. Jeg har dødd sånn 3 ganger eller noe. Den der flue... Den flue her inne plager meg sykt. Ah. Men jeg tror jeg vet hvorfor han er her. Det er jækla lite diamonds på den mappen her. Ja, vi kan bare spåle sånn 3 stacks med diamonds vi. Oh. Det er alt GG. Egentlig, hva trenger man på å lage sånn der table? Sånn der transmutation table. Åh, søren, da trenger vi uansett 3 sånne der... Eller jo, vi trenger 3 diamanter for det, for vi trenger obsidian. Men, vi trenger 4 diamanter for det. Gjett hvor mye bacon jeg har. Vet ikke. Bare si et tall.
Jeg sa gjett ikke, jeg sa ikke at du skulle si vet ikke. Men jeg vet ikke. Ja, men gjett da. Jeg hater skeletons! Jeg hater... Jeg hater deg! Sånne creeper. Oh my god. Åh, flua der har jeg lyst til å bare... Ja, skvise. Enda creeper. Enda tull betyr det. Åh, gravhull meg i rumpen også. Men så husker jo ikke jeg hvor jeg kom fra, da. Ja, men jeg kan bare si fortsett på det. Har jeg flere griser her, eller? Jeg har slaktet alle griser på dem. Hvor mange har du, da? Jeg har 23. Jeg har 6, ja. Ah, ja. Det har flere griser her også. Her var det en grisel. Jeg har en stack med redstone, da. Stå stille. That is just good. Så dør du. Oi, pikken min røk. Jeg vedder på at jeg kommer til å få en stack med sånn her. Nå aner du ikke hvor jeg skal, da. Vet du hva jeg fikk dyst på nå? Pulled pork. Hva for noe? Hæ? Pulled pork. Kvarken. Åja, det er den inngangen rett der, ja. Ja, den fakkel der, så jeg husker det. Det er sånn lava der. Hvordan pikk skal jeg lage meg nå, da? Jeg tror jeg bare kjører på med iron. Hvor er ironet da? Der, ja. Au! Hva er edderkopp? Edderkopp, ei! Skeleton. Jeg slår den ned i den der ravinen der, ja. Nei vel, den døde ikke, da. Bum, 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 bum. Igjen så har ikke jeg peiling på når vi startet rekordet. Skal jeg si hva som mangler på det mappet her? Diamonds? Diamanter og sånne der sauer. Ok, jeg tror vi holder på i 10 minutter til. Høres ikke det logisk ut? Jo. Eller er det litt mye? 10 minutter er bra det. Jeg fant ulver. Kanskje litt mindre, kanskje litt mer. Rake igjen og vete med meg. Kanskje litt mer, ja. Så holder jeg på sult. Mer enn 10 minutter? Ja. Vi har holdt på veldig lenge nå, da. Jeg tror vi har holdt på i 10 minutter. Men da lager vi 2 episoder, da, vet du. Jeg glemte å lage meg spade, da. Kan ikke jeg bare flytte inn hit? Jeg driver og hogger basalt. Creeper. For det trenger vi. Nei, zombie. Du da. Sånn ja. Sprengte seg selv. Ironi. Jeg har funnet en sånn der ravine vi ikke har vært i. Ravine. Ja, ravine, eller hva du kaller det for noe. Ravine. Ravine, det var ikke det jeg sa. Hva så du da? Wow! Det var en creeper som sprengte rett ut siden av meg uten at jeg så den. Oi. Scheite. Vi skal gå litt lenger da. Jeg skal lage sånne awesome greier her. Hvor er du? Jeg? Ja, er du rett ved der vi har alle tingene nå? Ja, det er en fakkel i nærheten, og så er det noen sånne greier ned, og så bare går du rett frem der. Vent før du går ned her, så lager du en spade til meg. Jeg? Ja. Ja, men jeg er ikke der, jeg er ved boss alltid. Jeg hadde tenkt... Jeg trodde du mente at du skulle komme til meg nå, ja. Ja, jeg hadde tenkt å tepe til deg, for jeg har ikke med pickaxe. For jeg aner ikke på det. Ja, men jeg teper. Vent litt, ikke. Gjett da. Gjett hva jeg fikk av en skeleton. Hva da? Jeg fikk en bue som var power 1. Kan jeg tepe deg nå? Sånn, nå kan du gjøre det.
Sånn. Jeg fant en sau. To sauer. Oi, noen skyter etter deg. Nå skulle jeg ha et saks, da. Han ser den ikke. Jeg bryr meg ikke heller. Ser den ikke? Bryr meg heller. Au! Jeg tror jeg vet. Og jeg skal legge frem av tungsten og redstone og sånt. Så ikke jeg mister det. Skal jeg legge noe sånn her til smelt. Det er ikke det eneste jeg har å smelte. Ah! Det er for en spider. Det er her, for det jeg preker om. Ja da, men jeg må ta ut tinnoen din fra henne. Hvorfor det? Bits. For der lager jeg mat. Greit da, hvis du absolutt skal burne som mat. Ja, jeg skal det. Her trengte vi spade, vet du. Jeg har 4 ull. Det tok susen, vet du. Åh, den er skinnet på den flua. Hva skulle han ha Joni pick? Hva synes du vi skal satse på først? Energy condenser eller transformation table eller hva det heter? Energy condenser. Ja. Hvorfor det? Takk om å hive alt crap inn. Eller det kan vi gjøre andre også, mann. Jeg tror det er for samme mod, men jeg vil ta et energy condenser. Ja vel. Jeg fikk også en lakit. Lakit. Det er mye av det samme, da. Jeg vet det. Hvorfor er det en gris? Du da. Oi, oi, oi. Hva var det for noe sånn lyd da? Døra mi skremmer, altså. Vinduet mitt står på vigap her, og det blåser noe. Lukk en døra da. Det gjorde den akkurat av seg selv. Tretten! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jeg fant en vulkan. Ja, ikke gå dit. Jeg kommer dit nå igjen. Gjør du? Ja, jeg er på vei tilbake. Åja. Hvordan er det mulig å mine så mye uten å finne en eneste diamant? Jeg vet ikke. Uflaks. Ja vel. Ja. Ha det. Enda med tungsten, ok. Enda med tungsten, ok. Sebastian. Ja? Du er litt rar. Hvorfor det? Du liksom, du sier at du ikke finner en drittmat, så står det liksom flere griser oppe på fjellet der. Ja da, men det var det. Jeg var ristet etter hvert fant jeg litt mer i seg. Og jeg finner ikke en dritt. Jeg finner high quality food. For det gjør ikke jeg. Nei. Fine samtaler. Fine samtaler dere har også. Ja. Det er fordi vi er fine. Åh, shit. En ny pick blir borte. Han forlater oss. Han forlater oss. I don't care. Åh, her er det jo masse så griser. Hvis jeg miner ut alt det jeg har tenkt å mine ut nå, uten å finne noen ting, da kan du si at jeg blir en smule irritert. Nå kommer en sånn zombi bak meg skal drepe meg her. Bare klikk, du. Jeg fant sauer. Pick nummer 2. Sett i gang. Jeg bare tar med den der sugarcane-grønne, ja. Trenger det sikkert.
Ja, jeg tok meg litt av den i sted, ja. Kom igjen, dø da. Må gå og ta dem suene. Zombie! Sjongskittør! Gud, altså, place en torch der. Ikke lurer på det andre enn å place en torch der. Jeg fant en jungel. Noen ringer. Ja, det var en fin ringlyd, synes jeg. Åh, jeg hater den flua der. Hører dere noe summing? Nei. Det er bra. Fordi jeg hører det. Ja, Seven har glitchet inn i trærne. Hva var det for noe? Arm din. Ok. Lurer på hva jeg skulle ha i butikken. Nicolite! Yippie! Var det... Nicolite Party? Nicolite Party! Nicolite Party! Nicolite Party. Jern. Åh, nå kunne jeg jo lagd saks da. Jernbygget blir sykt fort brukt opp. Ja, men det var bra da. Nå kunne jeg jo lagd saks. Jeg er tett. Ja, det er du. Ja, jeg er kjempetett. Ja. Det er bra du er enig med meg. Ja. Åh, dere er så rare altså. Nei. For det er ikke du. Nei, jeg er helt perfekt. Særlig. Så nå skal jeg lage meg furnus. Furnus? Åh, hvor går det ikke an å dra det? Dere må se hvor mye jeg har minet uten å finne noen ting etterpå. Greit, jeg kan godt se. Jeg kan se det på YouTube. Og hvor mye jeg har faktisk tenkt om Magnus, sikkert uten å finne noen ting også. Hvorfor går Magnus litt kull også, da? Ja! Slutt av mas. Nå ser det ut som det blir nok senger til alle. Å, har du fått masse ull? Ja, jeg skal ta mer nå. Enda mer tungsten, ja. Og enda mer da. Tre tungsten på et sted nå. Og så kan jeg jo ikke jeg løpe da, fordi jeg er sulten. Seriøst, nå har jeg med meg fem tungsten. Og de seks jeg fant i sted, la jeg fra meg i kista. Når vi først får den energy contenteren, da blir det Diamond Sporty da. Nice. Blir vel det? Ja, ja, ja. Da kan vi kaste så mange diamonds vi vil i lavaen uten å care, liksom. Så jeg får hive alle diamondsene i lavaen? Nei, det får du ikke lov til. Om du sa at ikke vi carer? Jeg sa... Ja, Greta, jeg carer litt i den da, men... Seriøst? Liksom... Er det ikke waypoint på den der... Jo, men du må trykke på punktet, også waypoint, også add. Du kan også bare trykke på den der tastesignalen, ah, ja. Husk hva heter. Jeg trodde det var M, ja. Nei, noen ganger er det punktum. Også du kan også trykke på den ved siden av punktum, jeg ikke aner hva er, og den ved siden av M også. Åja, ja, det er den, den kommer. Da er den direkte ditt. Ja, jeg visste ikke hvilken knapp det var. Så nå skal vi få litt ull her. Jeg har to waypoints på to forskjellige steder, som det er mye olje til fremtiden. Ikke der. Jeg ser det 16 tungsten. Det er en halv stack med diamonds når vi får energy condenser. Nå har jeg 10 ull. Sånn. Det holder det. Ja, kom igjen da! Gitt ikke å gå fremover en gang. Sulter jeg snart ihjel. Men, folkens, da tror jeg vi avslutter episoden. Jivel.
Og hva er det vi skulle bruke basalt til? Var det gulv? Jep. Ok, nå trenger jeg ganske mye av det. Så. Håper dere likte videoen. Gjerne trykk like på videoen hvis dere likte videoen. Så må dere huske å kommentere og subscribe også. Det er veldig viktig. Gjerne trykk dislike hvis dere ikke likte det. Nei, det er ikke bra. Ja. Da, jeg tar meg bacon før vi avslutter, jeg. Ja. Jeg tar meg to bacon, jeg. Jeg har allerede spist kylling, jeg. Ok. Nå kan dere få noen fine avslutninger til at jeg spiser bacon. Ha det bra! Ha det! Ha det!